Andre time i nå vil vi se. Der. Det var her vi stoppet. Nå skal vi gå litt videre. Jeg kommer ganske snart til litt sånn praktiske ting. Men jeg så nå at det var et par ord til. Litt om angrepsmetoder. Jeg kommer tilbake til det etterpå når det gjelder nettjenester da. Spesielt. Men vi kjenner jo igjen de her forskjellige. De tre første her er det fort gjort å putte i en sekk. Og det gjør, hvis dere leser i media og sånn, så er virus og ormer og trojanere, det er akkurat det samme. Men det går an å skille de fra hverandre hvis man vil. Spoofing, det er når man gir seg ut for å være noe annet. Og det er jo veldig artig. Cracking, det er rett og slett hvor du hamrer deg inn et eller annet sted. Fordi at det er et sikkerhetshull. Feilkonfigurering er at egentlig alt er i orden, men det er bare satt opp feil for at systemadministrator ikke vet noe som helst. Og så har vi favoritten blant script kiddies, som er å få ned en tjeneste. Denial of service attack. Og som regel så er det en D til foran, og da står det for distribuert denial of service. Og det funker kjempebra. Du kan ta ned nesten hva som helst og leie et sånt botnet med 10.000 maskiner. Det koster deg noen $100 eller noe sånt. Så hvis du vil, så er det lett å gjøre det der. Det er selvfølgelig dyrt hvis du skal gjøre det kontinuerlig, men hvis du liksom skal gjøre det en ettermiddag og ta ned Rosenborg sin hjemmeside eller et eller annet, så er det veldig, veldig lett. Spesielt de her hjemmesidene til organisasjoner, de er lett å ta ned. Prøver du å ta ned til en bank og sånn, så krever det litt mer ressurser, men du klarer det også. Hvis du har lyst. Nei, vi skal ikke prøve. Men det er ikke så vanskelig. Altså, du kan kjøpe deg de tjenestene her. Det er et helt stort marked der ute av dyktigere programmerere som driver med kriminell aktivitet, sånn så folk som er ikke dyktige programmerere kan kjøpe de tjenestene. Hvis vi skal si noe om de her. Første her, så er jo virus. Det er det vi får på e-post. Sånn historisk sett. Så virus, det er noen som ikke klarer å spre seg selv. Akkurat sånn som virus i vanlig sykdomhets. Det blir sendt med noe. Så det sitter på e-posten din, det sitter på minnepinnen, og det sprer seg sakte. Eller, e-post kan spre seg ganske fort. Men det er i hvert fall ikke i stand til å reprodusere seg selv. Ormene, de er som virus, men de klarer å spre seg selv. Og trojanere, det er de som utgir seg for å være noe helt annet. Så når mamma og pappa er på en nettside og får gratis antivirus, og så installerer de det. Ja. De andre trenger vi ikke si noe mer om. Hvis vi skal forsvare oss, så er det jo en eller annen form for brandmur som er det vanlige. Altså vi stopper uønsket trafikk. Da snakker man gjerne om to systemer, IDS og IPS. Hvor det ene er detection, og det andre er prevention. Så en IDS, den vil oppdage at noen angriper, men ikke nødvendigvis stoppe det. Så det betyr at da kan du etterkant, et kvarter etterpå, eller 5 timer etterpå, se hvordan de angrep, alt var logget, og du har full kontroll på det, og du kan lettere rydde opp. Og så har du de systemene som faktisk da prøver å stoppe det. Og da kommer du, hvis du har en sånn IPS, som er en utrolig tung prosess å kjøre, for da skal du på en måte skanne all trafikken som kommer inn. Bare tenk dere på en stor bedrift eller et stort nettsted, skal du skanne alt som kommer inn og sjekke om det er det noe skummelt der? Er det noen som prøver å angripe oss? Og det er veldig, veldig vanskelig. Så jeg hører til den gjengen som sier at vi skal kjøre intrusion detection systemer, og så får vi heller rydde opp etterpå. For at det er så vanskelig å gjøre en ordentlig prevention. Sånne prevention-systemer, de er som regel implementert som en sånn her flernivå inspeksjonsmotor. En SMLI. Det betyr rett og slett at den tar forespørselen din og pakker den ut. Nå kommer det en HTTP-forespørsel, så er det pakket som en nettverkspakke på IP-nivå. Og så er det en HTTP-pakke, og så går du gjennom hele pakka, og så sjekker du til slutt den HTTP-pakka om innholdet inni der er noe groms.
du går alle nivåene. Og dere skjønner at det der er veldig, veldig tidkrevende, eller ressurskrevende å kjøre. Og det kan forsinke trafikken. Derfor så pleier jeg da å kombinere en IDS med et pakkefilter. Og et pakkefilter er gjerne det som vi ofte kaller bare en brandmur. Det du kjører på Windows-maskinen din, og på enkle server er pakkefilter som sier at trafikk på port det og det og det og det blokkerer vi alt av, fordi tjenestene har vi ikke. Men i stedet for å gjøre det på den måten, så pleier man å gjøre med hvitlisting. Du sier hva som er tillatt. Så du sier at port 80 er tillatt for alle, for da at du har en webserver. Port 22 er tillatt. Det er SSH altså. Og da kan du kanskje være litt begrenset, for eksempel si at det skal bare være fra et eller annet subnett, for at det er der du jobber. Ta de adressene du har når du er hjemme, og de du har når du reiser rundt, hvis du er lur. Og så må du åpne for DNS. Du må kanskje åpne for HTTPS, hvis du kjører det, og så videre. Men du velger altså ut en liste med tjenester som du faktisk støtter, og du slipper bare de igjennom. Og så kan du si at for eksempel en del IP-områder ikke skal slippes igjennom i det hele tatt. For eksempel trafikk fra Sør-Korea, Kina, Russland og så videre. Jeg har ingen kunder derfra, jeg trenger ikke besøkende derfra, bare blokkere bort hele skiten. For eksempel. Det blir ofte litt for brutalt, men hvis du ikke trenger trafikken derfra, så er det veldig praktisk. Og de pakkefilterne kan være veldig, veldig intelligente. De kan ha hukommelse, sånn at de kan se hvordan trafikken har utviklet seg over tid. Og de kan se om den trafikken som er kanskje er et angrep, hvis det er gjentatte forsøk og så videre. Men en IDS pluss et pakkefilter, det synes jeg er fint. Og så har du en del verktøy som du kan bruke til å overvåke tjenester. Rett og slett, hvor mye trafikk er det? Hvor mye e-post går? Hvor mye last er det på webserveren? Og så videre, for da ser du litt om det er normal oppførsel. Og det er sånn Uninett som regel oppdager at det er noen som har hacket Høgskolen i Molde. Det er når plutselig trafikken eskalerer. Hvis det plutselig går masse SSH-forbindelser ut, hvor det vanligvis var bare meg og dere, så vet jeg at det er noen her inne som har hacket seg inn og bruker våre maskiner til å angripe andre. Ja, det var den delen. Jeg hopper elegant videre. Det finnes forresten masse sånne åpen kildekodesystemer av det her, som dere kan installere og leke dere med, hvis dere har lyst. Og den vanligste brandmuren eller pakkefilteret på Linux heter IP-tables. Og den tror jeg allerede er installert. Og da kan dere leke dere med den hvis dere har lyst. Men nå vet jeg at det nærmer seg eksamen og sånne ting, men ha det nå i bakhodet. Det er en standard pakkefiltre som brukes. Faktisk veldig bra. Da tror jeg jeg har sagt noe om det. Og så var det den havna der, den. Litt sånn diverse. Det var jo diverse det her også. Men hvis dere har lyst til å lese litt mer, så er det en organisasjon som, ja, organisasjon, institutt. De driver med undervisning da, som kaller seg SANS. Sysadmin, Audit, Network Security. Husker aldri rekkefølgen på hvor S-ene kommer hen. Men de har et nettsted hvor de publiserer masse informasjon, og de tilbyr undervisning. Så de har et nettsted som heter .org og et som heter .edu. Et for undervisning og et for å spre informasjon. Tidligere så har de hatt sånn fin liste med angrepsvektorer. Og det var litt artig å lese, ikke sant? Hva er de vanligste angrepene? Hvordan kommer folk seg inn i maskiner og sånn? Men nå har de dessverre, i hvert fall med tanke på underholdningsverdien, byttet fokus. Så det som de har, det er hvilke ting er det viktigst å passe på. Det er selvfølgelig kjempenyttig, men det er litt kjedeligere å lese om. Jeg kan jo ta opp lista bare sånn for moros skyld. Kom igjen da. Så her har vi en liste med 20 ting som man må passe på. Så det første er jo helt banalt. Passe på hvilket utstyr du har. Passe på hvilken programvare du har. Konfigurering. Og så kontinuerlig assessment og remediation av sårbarheter og så videre. Så det er en lang liste av ting du skal gjøre. Så som sysadmin så har du alt for mye å gjøre hvis du skal følge alt det her. Men du må i hvert fall prøve å ta tak i noe av det da. Så ser du at helt nederst her, så står det for eksempel at du skal holde på med penetration testing, at du skal prøve å angripe deg selv. Så
Så her er det masse å ta tak i. Men den lista her er da lettere for en systemadministrator eller sikkerhetsansvarlig å jobbe utifra, for det står på en måte hva du skal fokusere på, mens for kanskje bare 3 år tilbake så sto det mer om hvordan de angrep. Og det er nok en sunnere måte å se på det, men mye, mye kjedeligere for oss å lese. En annen tjeneste som er artig, det er Internet Storm Center. Og der kan jo dere også stikke innom av og til. Hvis man er veldig lat, så ser man bare øverst her. Threat level på internett er nå grønt. Det betyr rett og slett at akkurat nå for tida, den dagen her, så er det ingen store utbrudd av farlige virus. Og så er det da forskjellige kommentarer fra forskjellige folk som har blitt angrepet de siste dagene, eller den tida, så kan du se hva som flyter rundt av ting og tang. Så her kan du ha et sånt globalt nivå, det er bare ta den grønne øverst her, eller du kan se mye mer om hva som foregår. Og det er jo litt interessant da. Så en periode nå så har det vært veldig, veldig populært med de her virusene som kommer på e-post, som krypterer harddisken din sånn at du ikke får åpne den uten å betale. Jeg husker ikke hvor mye det var, men det var ca. 1000 norske kroner. Og det er reelt. Du får faktisk ikke dekryptert harddisken din, for at de bruker standard høyklassifisert kryptering som det ikke går an å brekke. Altså det kan gå 10 og 20 år før du klarer å knekke den koden. Og de bruker åpen kildekode for å lage det her. Så jeg vet ikke, av og til så begynner man å lure på om man gjør dumme ting. Men i alle fall, det kan være litt artig å følge med da. Bare se om det skjer spennende ting. Og særlig når den der skifter farge fra grønt til noe annet, så er det jo artig. Og så kan man følge litt med på sin egen e-post. Kanskje gå i spam-folderen til Gmail. Problemet med Gmail og Hotmail og Outlook og de store der, er at de er såpass gode på det at du som regel aldri får se det. Kanskje student-e-posten er et sted å sjekke sånne ting. Men spesielt Gmail rydder veldig, veldig godt opp. Så det er litt, nesten kjedelig. Hvis vi ser på, altså, til våren så skal dere kanskje ta PHP, noen av dere i alle fall, og lage en nettapplikasjon. Dere kan lage en nettapplikasjon med Python også. Det så dere jo i det kapitlet som vi hopper over i læreboka. Så hva er de største problemene hvis man lager sånne, eller kjøper de, eller skaffer seg gratis åpen kildekode? Hva er det som er mest sannsynlig at det er gærent? Og da er det de 5 tingene her. Den ene er litt flau, for den har faktisk fått med programmeringsspråket først. PHP Remote File Include. Og det er fordi at måten PHP er designet på, så er det veldig fort gjort at det der skjer. Så det er ikke noe som er typisk for Python eller andre språk. Det er nettapplikasjoner skrevet i PHP. De har den der egenskapen. Jeg skal ikke gå inn i det tekniske. Dere kan få lov til å spørre til våren, selv om det ikke er jeg som gir kurset, men da kan vi diskutere det hvis dere har lyst. De andre 4 tingene her, de er standard. Det gjelder alle programmeringsspråk og har ikke noe med PHP å gjøre. Og alle de her, eller de 2 første her, er egentlig samme type. Og det er injeksjon. At man klarer å injisere inn kode som ikke var ønsket. Så den standard måten å angripe en nettløsning på er for eksempel en søkeside, hvor du da skriver at du søker på et navn. Og hvis koden er feil skrevet, så er det sånn at hvis du skriver SQL-kode som søkestrengen din, så vil den SQL-koden bli kjørt. Og da er det selvfølgelig det artigste å gjøre for oss som bare tuller, det er selvfølgelig å slette databasen deres og sånne ting. Men det som de vanligvis gjør er selvfølgelig å hente ut passordet. Og det funker veldig, veldig godt. Riktig nok så får du ut passord hashen, du får ikke vanlig passord, men da klarer du når du har hashen så kan du gå tilbake igjen. Men uansett, det der er gøy. Den andre varianten, som vi kaller cross-site scripting, er egentlig teknisk sett HTML-injection. Det betyr altså at du klarer å få HTML-kode til å dukke opp på den nettsida som du angriper. Så i stedet for å angripe databasen, som du gjør med SQL injection, så angriper du selve nettsida. Så det betyr at når du får til det, så får du altså satt inn HTML-kode på sida, og typisk så setter du inn JavaScript. For den er kjørbar. Det er ikke så spennende å skrive inn «Hei, jeg har hacka sida di», ikke sant? Det gjør jo ingenting. Men får du JavaScript å kjøre, så kan du få den til, og det den vanligvis gjør er at den stjeler cookien som inneholder innloggingen din,
så tar de den cookien og sender den til en annen server. Og hvis nettstedet er litt dårlig implementert, så kan de som da får den cookien tilsendt logge inn som deg. Og endre passord og i hele tatt stenge deg ute. Veldig, veldig lett å gjøre faktisk. Og det her finnes det masse, masse eksempler på så folk som ikke får til. Det er faktisk vanskelig å unngå det der. Favoritten min er cross-site request forgery. Og det er fascinerende enkelt. Tenk deg at du er logget inn i, vi får holde oss til Skandiabanken da. Det her angrepet fungerer forresten ikke på Skandiabanken, men bare sånn hypotetisk. Du er logget inn i Skandiabanken, og så vet du at URL-en for å overføre penger til en konto, det består av bla bla bla, og så står det slash transfer, og så står det slash kontonummeret du skal overføre til, og så står det slash beløpet. Bare for moros skyld. Selvfølgelig så er det ikke en get-forespørsel, det er en post-forespørsel, for dere vet at ting som endrer ting er, og så videre, men det er ikke så viktig. Det er en URL som kan overføre penger. Så tar du den URL-en, eller riktig nok angriperen som vet at du bruker Skandiabanken, tar den URL-en og går på et forum, ja, for eksempel Molde fotballklubb sitt forum, og limer inn en kommentar, for han vet at du også er der, og så limer han inn den URL-en i en image-tag. Og så besøker du det forumet. Så ser nettleseren din at det kommer, den siste kommentaren der, den vil jeg se på. Så klikker du på den, og så leser nettleseren den der kildekoden, og så kommer den til image-taggen, hvor URL-en er den samme URL-en som å gjøre en overføring i nettbanken din. Og det nettleseren din gjør da, det er at den prøver å hente det bildet. Men den vet ikke hva den henter, den bare prøver. Og når den sender den forespørselen, så gjør den det som deg. Altså nettleseren klarer ikke se at den forespørselen var lagd fordi at du var og leste på forumet til MFK. Den bare sender avgår en forespørsel som er identisk med den forespørselen som når du klikker i Skandiabanken. Og derfor kalles det cross-site. Altså det er noe aktivitet på et annet nettsted som narrer nettleseren din til å gjennomføre en forespørsel på dine vegne. Og du har jo nettopp logget inn på Skandiabanken, for du er jo inne og sjekker kontoskriften din eller har glemt å logge deg ut. Og der er det gamle rådet, logg for F ut fra alle viktige tjenester når du er ferdig. Det er på grunn av den her. For hvis ikke du gjør det, så vil en sånn der URL, som kommer fra et annet nettsted, den vil bli behandlet av nettleseren som om du var logget inn. Så de trenger ikke stjæle noe cookie, de trenger ikke kunne noe passord, for det er du selv som er dum. Det er du som har sett den her posten på diskusjonsforumet til MFK, og så kjører forespørselen på dine vegne. Heldigvis så går det an å blokkere det her veldig greit. Det finnes masse mønster eller beskrivelser for hvordan du skal gjøre det. Men det er fortsatt gode nettløsninger som ikke får det her rett. Og det er kjempeskummelt. Så det her rådet som er 20 år gammelt nesten, å logge ut, ja, ta og gjør det da. Hvis dere bryr dere om lønnskontoen, ja, studenttjenester hvor dere bruker feidepassord, litt sånne ting som er litt viktige for dere, så bruk den utloggingsknappen. Det er greit. Så får man diskutere hvorvidt Facebook tilhører de tjenestene som er viktige, for der er det veldig kjedelig å logge ut hele tiden. Så det er en avveining man må gjøre. Ellers kan man satse på at Facebook er så innmari gode at den der typen angrep ikke går an. Den siste varianten som er kjempevanlig er det som kalles directory traversal, som betyr at du er i stand til å gå gjennom filtre på serveren og finne ting. For eksempel å finne passordfiler. Og det er, det skal egentlig ikke kunne skje, men det skjer igjen og igjen og igjen. Ikke sant? Egentlig så skal du hente ut et bilde og vise et bilde, men hvis du klarer å manipulere forespørselen litt, så får du faktisk ikke ut bildet, men du får ut passordfiler, for at du var tillatt å gå oppover i treet ditt, eller nedover hvis du liker å se det på den måten. Ok. Nå kommer det som er egentlig viktigst, artigst, morsomst, og det er, kan vi beskytte oss mot det her, og det kan vi selvfølgelig. Det finnes masse, masse, masse bra programvare som har open lisens, som er altså open source, eller free software som jeg foretrekker, fri programvare. Så det første vi har lyst til å gjøre, det er selvfølgelig å blokkere angrep mot tjenestene våre. Og den første tjenesten vi beskytter er SSH. Og da er det, ja, hvilke av de her tre du bruker, det er ikke så nøye. Jeg kan avsløre at jeg bruker SSH Guard. Litt tilfeldig at jeg datt ned på den, men den støttes på alle operativsystem, bortsett fra Windows da, selvfølgelig. Deny Hosts er veldig, veldig kjent,
Og fail to ban er også det samme. De tjenestene der var opprinnelig lagd for å stoppe SSH, men de stopper også angrep på andre ting. Tenk på POP3, hvor du logger inn med brukernavn og passord. Og da kan du også blokkere det. Hvis det er noen som prøver å logge inn 1000 ganger, eller 10 ganger i løpet av 10 minutter, så vet du at det sannsynligvis er rot. Hvis du skal beskytte en nettapplikasjon, som er skrevet av noen andre, som du ikke kjenner hele kildekoden på, så kan du faktisk gjøre det. Du har Mod Security, som er en Apache-modul, og det her kalles en WAF. Ikke en vaffel, men en WAF. Web Application Firewall. Ikke sant? Du har en vanlig firewall, det er på operativsystemnivå, men en sånn WAF, den stopper altså angrep mot nettstedet ditt. Så Mod Security kan dere prøve. Den kan du bare installere med apt-get install. Hvordan sier vi det her? Suhosin, det er en forsterkning av POP. Og den er knakende god. Den er utviklet av en tysk sikkerhetsekspert. Heter han Esser, eller noe sånt. Veldig, veldig flink. Så hvis du har POP-applikasjoner, som du bruker masse av, Joomla, WordPress, Drupal, whatever, gjerne installere den. Den stopper en del av de vanligste angrepsvektorene. Kjempebra. Brannvegger, vi har snakket om IP-tables allerede, ikke sant? Jeg bruker PF på... Hva står PF for? Det står bare på Packet Filter. Veldig, veldig bra navn. Jeg skal lage en ny brannmur. Jeg kaller den brannmur. Jeg lager en ny bil. Jeg kaller den bil. Så IP-tables på Linux, den PF-en der, den tror jeg kjører mest på BSD-varianter. Det er der jeg bruker den. Hvis du skal ha en IPS og en IDS, så kjenner jeg bare til snort. Men det er, jeg vet det er andre der borte, men det er bare snort jeg har vært borte i. Det kan dere også installere, og så kan dere bruke det litt og se på hvem som driver og angriper deres servere. For det foregår mens vi står her og prater. Mye artigere, hvis dere har lyst til å sjekke litt og lære dere å angripe, så er det et ferdig rammeverk som heter Metasploit. Det er mange andre også, men slutten, jeg skal minne om exploit, ikke sant? Altså noe som vi kan utnytte, en sårbarhet. Og så er det et rammeverk, så derfor står det meta foran. Men der ligger på en måte alle kjente sårbarheter kommer kontinuerlig inn i det rammeverket, og så kan du huke av de du har lyst til å kjøre, og så kjører du de. Men som sagt, skal dere gjøre det der på noen andre maskiner enn på lab-nettverket, så må dere si fra. Og så finnes det masse mer. Jeg mener jeg har et par ting til. Og det her er hva du kan gjøre for å beskytte din egen maskin, på en måte overvåke litt da. Så noen av de her gjør vi allerede. Aptikron, den håper jeg alle sammen har fått på plass, så dere får litt e-poster av og til om at ting som oppdateres. Logwatch, den er kjekk å ha. Den sender dere en oppsummering av loggene på maskinen din, og gjerne sånn at den filtrerer bort det som ikke er noe interessant. Og da får du for eksempel oversikt over folk som prøver å angripe SSH. De som kjører på deg hele tiden. Hvis du vil ha den der aptikron til å oppdatere automatisk, for nå får du bare en e-post, så går det an å installere den pakka Unattended Upgrades. Og dere husker jeg diskuterte at det kan være bra eller dårlig. Det er litt dårlig hvis den der oppgraderingen får maskinen til å stoppe helt. Og så sover du gjennom hele natta, og så er det masse folk som er sure for at det ikke virker. Hvis du lurer på om noen har klart å installere et rootkit på maskinen din, det er veldig usannsynlig at det er skjedd på våre maskiner, men hvis du lurer på det, så finnes det altså pakker som lar deg lete etter dem. Så her ser de heter som regel rootkit et eller annet. RK, rootkit hunter, ikke sant? CHK, rootkit. Og så har du Harden, som er nesten det samme. Den strammer bare opp sikkerheten. De her to første leter jo. Og Tripwire, det er en sånn... Den ene tingen Tripwire er kjent for å gjøre, er nettopp det her å sjekke om filsystemet ditt har blitt modifisert. Så det er en sånn som tar MD5-summer alt sammen og laster opp på et eller annet sted, og så kan du sjekke det senere om alt er i orden. Så til slutt så skal du selvfølgelig gå gjennom alle tjenestene du kjører og deaktivere alt mulig. Spesielt
rottilgang. Så hvis vi tenker på det kurset her, så har vi i hvert fall, noen av oss har sjekket at rottilgangen er deaktivert på SSH. Vi deaktiverte tilgang på Samba. Vi deaktiverte tilgang userdir, hvis vi gjorde det riktig. Har vi satt opp noe mer? Så må vi ha deaktivert. Nei, vi kunne gjort det på FTP også. Poenget er bare at rootbrukeren må beskyttes. Han har gjerne da dokumenter som er viktigere. Og hvis han først kommer seg inn som root med en innlogging over SSH, så er det jo full krise, for da har du jo mulighet til å gjøre hva som helst. Og da var jeg ferdig. Så den siste linja der nede, den ser dere hvis dere ikke viser full skjerm. Ja, dere kan klippe den ut. Slå av det du ikke trenger, står det nederst der. Jeg tenkte jeg skulle sjekke loggen min, for det er litt morsomt ofte. Sånn ser det som regel ut. Du ser de her røde linjene, det er ikke godt. Her ser vi nedover, hvis vi ser på klokkeslettet, så 06-25-06-07-08-09-10. Alle sammen fra samme IP. Han hamrer av gårde. Og det er som regel side opp og side ned med det her. Nå har jeg kommet til linje 200, og det står fortsatt 0% der nede. Og det her, bare husk på at det her er altså lpc161.himole.no. Den er ikke annonsert noe sted, den er ikke lenket noe sted. Den brukes ikke til noe som helst annet enn i det kurset her. Den er nede et halvt år om gangen, og så kommer den opp igjen. Så det betyr altså at kontinuerlig så er det kriminelle som skanner hele nettverk, finner de SSH, bare bombarderer de i stykker. Det har ingenting å si om det er den lille serveren som du har på loftet ditt. Den blir hamret i hjel. Og vanligvis så har jeg SSH-guard installert, men da får jeg jo ikke vise dere det her. Så nå skal jeg installere SSH-guard, så kan vi se neste uke om det ser litt annerledes ut. Ja, da, vi kan leke litt med han. Skal vi ta litt mindre skrift? Nei, du kan ikke det. Fordi at han... Men du kan finne ut hvilket land han er fra, og du kan finne ut hvilken hjerne, så kan du finne ut hvilken ISP han har brukt. Litt om det, skal vi se. Så du kan, først så kan du bare prøve om den har et reversoppslag. Altså er denne IP-en registrert med et eller annet. Ofte, så, som sagt, i gamle dager så var det ikke det. Nå til dags så er det ofte registrert på en ISP sitt nett. Men her var det ingenting på han her. Og hvis du får ingenting, så kan du prøve Whois. Whois skal i oversikt over alle nett som er delt ut. Så da kan du få vite om denne er fra Korea eller hvor han er. Skal vi se, Hongkong var han her da. Greit. Men så må dere huske på da, at når dere holder på sånn som det her, at som regel så er det jo ikke de som eier den maskinen her som angriper oss. Det er en eller annen som styrer et botnett som bruker den maskinen her og 10.000 andre til å angripe oss. Så det hjelper liksom ikke å ringe opp de her og anklage de, men det er som regel en abuse-adresse som det går an å ta kontakt med. Så får du svar av og til også, særlig fra seriøse aktører. Så hvis du sjekker en sånn IP-adresse og det er et universitet for eksempel, så får du som regel svar. Er det en stor bedrift, så har du ikke tid til å svare deg. Men man kan holde på litt da, hvis man synes det er gøy da. Så det som går an, vi skulle jo da selvfølgelig egentlig, skal vi se. Egentlig så skal vi jo bruke Python til det her, men vi kan jo for moro skyld prøve litt. Skal vi se. Failed password. Du også? Samme fint. Så 72.000, snart 73.000 angrep siden 1. november. Det er ganske bra. Fornøyd med det. Og så kan du, hvis du har lyst, så kan du begynne å plukke ut IP-adressene, så kan du se hvor mange ganger han her har gjort det. Hvis du da lager et bittelite bash-skript, eller et Python-skript, så kan du finne alle unike IP-adresser, og så kan du selvfølgelig da liste ut de som har angrepet deg flest ganger, sånn topp 10-liste.
Det for så vidt en fin opplegg. Kanskje jeg skal gjøre det? Vi får se. Men du kan jo se han her som vi fant først, hvor mange ganger han har vært bort på. Jeg lurer på om vi skal ta med hele tekstrengene, så vi slipper å få noe sånne... Vi må jo ikke overdrive her, så vi må faktisk ha reelle angrep, ikke bare oppsummering. Han her, han har holdt på mye, så han står for 61 000 av trafikken siden 2. november. Og så er jo det, de loggfilene våre, det ligger jo flere der, så jeg kan jo gå og sjekke dem fra litt tidligere, en uke tidligere. Er det han samme som holder på fortsatt, eller? Nei. Jo, han har vært inne en tur, men der har vi... Ja, men... Men hva var det vi skulle? Jo, vi skulle installere en av de... Og det SSH-guard gjør, det er at han overvåker port 22, og så registrerer han hvem som logger seg inn. Og hvis det er noen som logger seg inn mange nok ganger, så legger han inn en oppføring IP-tables som blokkerer det ut. Så han her som nå hadde fått 60 000 angrep, han hadde fått 4, og så hadde han vært blokkert. Jeg lurer på om vi kan ta IP-tables... Så her ser vi allerede at han er blokkert. Faktisk, as we speak, det er jo kjempeflaks. Skal vi ta og scrolle litt så dere ser. Det var jo faktisk bedre enn jeg noensinne kunne håpet å få til på en forelesning. Men her har vi jo han her psykofyren som har angrept oss 60 000 ganger siden 2. november. Han holdt på nå mens jeg installerte SSH-guard. Så gjorde han 4 forsøk. Bang! Og da kommer det inn en sånn oppføring her, som legger til at for den IP-adressen så skal vi droppe den. Og da betyr det at han er totalt droppet. Samme hva han prøver å gjøre på vår server, så blir han bare goodbye. Pakkene bare forsvinner. Ikke bare SSH, men alt mulig annet han der prøver å finne på. Så IP-tables-save, det lister ut innholdet av tabellen akkurat nå. Og hvis vi går i varlog auth på slutten, så ser dere her nede. Men faen, vi fikk fanget en til nå mens vi sto og pratet. Her er den første han som blokkerte, ikke sant? 4 angrep. 4 angrep fra han er 218-807-09-253, så han også blokkert. Åh, dette var mye gøyere og bedre enn jeg hoppet på. Så her ser dere 2 oppføringer. Så her kan man ha mye moro. Det funker som bare, altså. Så SSH-guard, løp og installer. For dere har det sikkert like ille som jeg har det. Bare 20.000. Neida, men poenget er at det finnes masse verktøy der ute for å hjelpe oss. Og som et minimum så tar dere SSH-guard, eller en av de 2 andre, deny host eller fail to ban. Det går for det samme hva dere tar. Men de fungerer på samme måte da. De overvåker trafikken, husker hvem som angreper mange ganger, og når de har angrepet mange nok ganger, så legger de en oppføring i brandmuren, som er IP-tables, og som blokkerer hele greia. Og da har jeg tenkt å avslutte for i dag. Så takk for lyttinga.